Morn. Snu oss, prat med smekken. God kveld og velkommen til Snusprat med smekken. Snusen vi skal ta for oss i dag Granit Slim White Extra Strong. Granit en lavpris snus fra svenske Fiedler og Lundgren. Og Fiedler og Lundgren ikke et merke vi ser så veldig ofte her til lands. Du kjenner dem kanskje best fra Mokka-serien og løsnusen Blå. Boksen den fikk et nytt design i fjor, og vi tar en kikk på den. Granit, extra strong, slim, white. En langvarig, extra sterk snusopplevelse med en rik tobakssmak. Toppe med naturlig bergamott. Solid kvalitet siden 1835. Granit har litt artige catchlid, og at det faktisk sitter fast bakerst i lokket. Jeg har aldri hatt noe problem med at jeg mister catchlida mine, men dersom det skulle være en utfordring for deg, så slipp å tenke på det om du går for Granit. Det verdt å nevne at denne boksen har ikke flexlid, slik som for eksempel Granit Mint. Dette ganske standard white slim porsjoner med en middels fuktighet, og porsjonene de svært behagelige i leppa. Nikotininnholdet det på 15 mg per gram. Og om vi tar en kikk på innholdsfortegnelsen under boksen, så ser vi at snusen inneholder både salmiak og lakris. Og det det som gjør denne snusen interessant for min del. For det står jo ingenting om lakris på boksen, bare at den rik på tobakssmak og bergamott. Og det virker som det mye bergamott i den, men ikke intenst og alt for sterkt, slik som jeg opplever at det i Offroad Gold. Og tobakslufta som jeg synes jeg kjenner fra denne her, minner meg veldig om en sigar som heter Jose El Piedra Petit Casadores. Og jeg ikke noe fiffje, men når jeg kjenner den sigarlufta, så tenker jeg jo at dette kvalitet. Så jeg synes denne grovt sett lufter tobak i en snussetting, sigarer, litt pepper og bergamott. Smaksmessig så den ganske mild tobakssmak som begynner, naturlig nok da, på grunn av fuktigheten. Men når porsjonen blir litt fuktig etter hvert, da blir tobakssmaken fort mye rikere, og det da jeg også kjenner lakrissmaken. Lakrissmaken den veldig mild og holder seg i bakgrunnen, men jeg legger i hvert fall godt merke til den. Særlig etter 10-15 minutter når fuktigheten begynner å ta seg opp litt. Men når jeg sier at jeg legger merke til den, så betyr det at den veldig sterk. Så for å konkludere på smaken, så ender vi da med en solid tobakssmak, pepper, bergamott og lakris. Jeg holder boksen feil vei, og jo profesjonell, jo flink. De sier tobakk og bergamott, jeg sier sigarer og lakris. Nå skal ikke jeg prøve å framstå som ekspert her akkurat. Men jeg tror det mange som vil prøve denne snusen som ikke kjenner lakrissmaken, og det jo greit det for så vidt, for da får du jo faktisk det som står på boksen. Jeg har nå faktisk ikke noe negativt å si om Granit Slim White Extra Strong. Jeg liker den såpass godt at dette faktisk en snus som ganske jevnt i omløp her i området, spesielt når jeg vil ha en kvit snus uten en alt for voldsom smak. Og selv om det står extra strong på lokket, så vil jeg nok si at denne føles mer som en strong snus enn en extra strong. Så det var altså Granit Slim White Extra Strong. Denne snusen tror jeg du vil like, uansett hva slags snus du foretrekker. Så takk for at du så på, takk for meg, og smekken ut!